Jeg heter Andreas Viestad. Jeg jobber til daglig med barn og mat på Geitmyra Matkultursenter. Jeg skriver om mat og gjør TV om mat. Jeg har skrevet en bok som heter Den store kjøttkokeboka. Jeg veldig glad I å spise kjøtt og spise ulike stykningsdeler, men jeg minst like glad I grønnsaker. Og grønnsaker bør vi feire hver dag. Men spesielt nå, når de norske grønnsakene I sesong. Og nå skal jeg og Svein, som viltkokk, rett og slett ha et arrangement som feirer grønnsakene og viser at man ikke alltid trenger å ha kjøtt på bordet.